Velkommen til siste del, del 4 av videoen om vektorer og vektorrom. Så langt så har vi sett at de kartesiske koordinatene like gjerne kan beskrive vektorer som punkter. Så har vi sett at selve aksene kan defineres ved hjelp av enhetsvektorene x-hatt, y-hatt og z-hatt. Nå skal vi snakke om vektorrom. Jeg skal si litt om hvorfor vi trenger vektorrom, og så skal jeg gå gjennom hvordan vektorrom defineres. Nemlig som et rom som inneholder vektorer, skalarer, vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon. Så vil jeg starte litt med å si hvorfor vi trenger å snakke om et vektorrom. Og til det så kan vi gå tilbake til eksempelet med Mette som sitter i parken. Vi har snakket om punkter og sett at Mette hun sitter i punktet Origo, som vi kalte for O. Og at søppelbøtta den befinner seg i punktet som vi kalte for A, punktet minus 4, 2. Disse punktene representerer fysiske steder. Mette hun kan se punktet som søppelbøtta befinner seg i. Punktet er noe håndfast. Det er et fysisk sted. Vektoren som går fra punktet O til punktet A er derimot en abstrakt størrelse. Mette kan ikke se vektoren. Hun kan snakke om veien fra henne til søppelbøtta. Hun kan gå veien. Men veibeskrivelsen eksisterer ikke som noe håndfast i det fysiske rommet. Så denne vektoren her, den er ikke en del av den fysiske virkeligheten til Mette. Punktet minus 4,2 er et fysisk sted. Mens vektoren minus 4,2 hele tiden er noe Mette forestiller seg. Så vektoren eksisterer ikke i det fysiske rommet. Vektoren eksisterer nemlig i et vektorrom. Så vektorrom er altså et uttrykk vi har etablert for å kunne referere til et abstrakt sted der vektorer eksisterer. Det er utgangspunktet. Men så trenger vi å ha et rammeverk på plass her, for vi må definere hva et vektorrom må inneholde og etablere et minimumsett av regler som må gjelde inne i dette her abstrakte rommet. Vi kan si at vi nå har etablert en ny verden, vektorverdenen, og at vi nå må ha en liste over innbyggere og hvilke lover og regler som gjelder. Så da kan vi starte med innbyggerne. Et vektorrom må da åpenbart inneholde vektorer, men ikke bare det, vektorrommet må også inneholde tall. For en vektor skrives jo som en liste med tall, så uten tall, ingen vektor. Det er viktig å presisere at vektoren representerer noe mer enn en liste med tall. Vektoren er jo en størrelse definert i en bestemt retning, men vi trenger altså tall for å kunne bygge en vektor, så et vektorrom må inneholde tall. Vi ønsker å skape et skille mellom tall som befinner seg i et vektorrom, og tall som ikke gjør det. Så vi gir tallene i vektorrommet et spesielt navn. Vi kaller dem skalarer. Så en skalar er altså et tall som eksisterer i et vektorrom. Med det så har vi dermed kommet fram til at et vektorrom må inneholde både vektorer og skalarer. Det neste vi trenger da, det er noen grunnleggende regler for hvordan disse vektorene og skalarene skal oppføre seg. Og det vi krever er at vektorene og skalarene må kunne interagere gjennom regneoperasjonene vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon. Det finnes 8 såkalte aksiomer, grunnsetninger, som setter rammene for disse regneoperasjonene. Og de har jeg tenkt å gå gjennom, men først kan vi bare puste litt og oppsummere det vi har kommet frem til til nå. Et vektorrom er altså det abstrakte stedet der vektorer eksisterer. For at vi skal kunne kalle noe et vektorrom, så må det inneholde vektorer og skalarer, vektorverdenens ekvivalent til tall, og disse må følge de 8 aksiomene vi nå skal gå gjennom i sin interaksjon med hverandre. Så innbyggerne er altså vektorer og skalarer, og lovene er de 8 aksiomene. Og de 8 aksiomene de setter altså rammene for regneoperasjonene vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon. Vi har 4 aksiomer for vektoraddisjon og 4 aksiomer for skalarmultiplikasjon. Og da tenkte jeg å starte med de 4 aksiomene som beskriver vektoraddisjon. Vektoraddisjon det er en regneoperasjon der 2 eller flere vektorer interagerer for å skape en ny vektor. Dette er noe vi allerede har vært bort på, da vi definerte en vektor som en sum av enhetsvektorer. Så i videoen om enhetsvektorer så sa vi at vektoren V, som viser veien fra Mette til søppelbøtta, den kan både skrives som V er lik minus 4,2 og som V er lik minus 4 x-hatt pluss 2 y-hatt. Både x-hatt og y-hatt er jo her vektorer, så dette her er et eksempel på vektoraddisjon. Så her har vi skrevet vektoren V, at den er lik vektoren minus 4 x-hatt pluss vektoren 2 y-hatt. Så vektorer de kan adderes, og et poeng her er at det ikke spiller noen rolle hvilken rekkefølge vi adderer vektorene. Hvis vi for eksempel går 2 y-hatt pluss minus 4 x-hatt, så vi går 2 y-hatt først og så minus 4 x-hatt, da har vi akkurat samme vektoren V som om vi skulle gått minus 4 x-hatt først og så 2 y-hatt. Når rekkefølgen til en matematisk operasjon ikke spiller noen rolle, da sier vi at operasjonen er kommutativ,
Så her har vi også sett at vektorene kommutative under addisjon. Det her det første aksiomet for vektoraddisjon. Og det sier at vektor A pluss vektor B lik vektor B pluss vektor A. I del 2 av denne videoserien demonstrerte vi at en vektor med negativt fortegn den går i motsatt retning av den samme vektoren med positivt fortegn. Så vi har tegnet opp V og vektor minus V. Nå har vi spørsmålet da, hva skjer om vi adderer V med minus V? Det kan vi regne ut. Da starter vi med å skrive vektor V pluss vektor minus V lik minus 4, 2 pluss 4, minus 2. Da adderer vi x-komponentene for seg og y-komponentene for seg, og vi får dermed minus 4 pluss 4, 2 pluss minus 2. Vi ender altså opp med 0, 0. Vi har tidligere sett at dersom vi adderer to vektorer, så får vi en ny vektor. Så dette her altså en vektor, men den har hverken lengde eller retning. Den har altså ikke de egenskapene vi tidligere har sagt at en vektor må ha. Og det fordi at dette her en nullvektor. Det en spesiell type vektor som finnes i alle vektorrom. Den representerer tallet 0 i et addisjonsstykke med vektorer. Så det her altså bare en måte å skrive 0 på, som gjelder for vektorer. Vi kan nemlig ikke bruke tallet 0 i et addisjonsstykke med vektorer. Vektorer et eget matematisk objekt og kan ikke adderes med tall. Det gir for eksempel ingen mening å skrive 4 pluss minus 4, 2. I tilfelle Mette så betyr jo vektoren minus 4, 2 4 meter til venstre pluss 2 meter rett fram. 4 bare et tall, så 4 meter til venstre pluss 4 gir ingen mening. Pluss 4 hva? Det snakk om 4 kilometer, 4 nanometer, 4 egg? Og i hvilken retning i så fall? Så man kan derfor ikke addere og subtrahere vektorer med et tall i et regnestykke, og man trenger derfor en egen vektor for å kunne skrive null på en måte som gjelder for vektorer. Så dette altså hvorfor vi trenger en nullvektor. Og man kan skrive nullvektoren som en null med pil over. Så vi kan skrive den sånn her. Da det helt tydelig at vi nå snakker om en vektor og ikke lenger et tall. Å ha en nullvektor en av de definerende egenskapene som viktige å ha oppfylt for å kalle noe et vektorrom. Nullvektoren definerer et aksiom for vektoraddisjon. Aksiomet sier at en vektor pluss en nullvektor lik den originale vektoren. I tillegg har vi snakket om det vi kaller den inverse av en vektor, nemlig vektoren med minustegn. Så vektoren minus v den additive inverse av vektoren v. Eksistensen av en additiv invers også et aksiom som gjelder for vektoraddisjon. Så når vi adderer noe med sin additive invers, så betyr det at man ender opp med null. Så aksiomet derfor at for hver vektor a finnes det en additiv invers minus a, slik at a pluss minus a lik nullvektoren. Det fjerde aksiomet for vektoraddisjon at parenteser kan plasseres fritt i et uttrykk med vektoraddisjon. Altså at vektor A pluss vektor B pluss C lik vektor A pluss B pluss vektor C. Så det aksiomene som gjelder for vektoraddisjon. Da kan vi gå videre til de siste fire aksiomene som beskriver regneoperasjonen skalarmultiplikasjon. En skalar altså et tall på vektorspråket. Og som vi nettopp har sett med nullvektoren, så det viktig å skille nøye mellom hva som en vektor og hva som et tall. Skalarmultiplikasjon er en regneoperasjon der vi tar inn en skalar og en vektor, og så returnerer vi, eller vi skaper en ny vektor. Når vi skriver vektorer som en sum av enhetsvektorer, så benytter vi oss faktisk av skalarmultiplikasjon. Så vi har skrevet her at vektoren v lik minus 4 x hatt pluss 2 y hatt. Og da kan vi jo legge merke til at minus 4 en skalar, mens x-hat en vektor. Samme med 2, 2 en skalar, y-hat en vektor. Så her har vi en skalar multiplisert med en vektor, og det har vi brukt til å skape en ny vektor. Så hvis vi nå kun ser på vektor minus 4 x-hat, så kan vi for eksempel kalle denne vektoren her for x, og den vektoren her 2 y-hat kan vi kalle for y. Nå altså x lik minus 4 gange vektoren x-hat, og y lik 2 ganger vektoren y-hat. Det her et eksempel på regneoperasjonen skalarmultiplikasjon. Så her har vi laget to vektorer x og y, som skalerte versjoner av x-hat og y-hat. Så vi har altså at et tall eller en skalar ikke kan adderes eller subtraheres med en vektor, men den kan multipliseres med en vektor. Man kan si 4 meter til venstre gange 4, det lik 16 meter til venstre. Men man kan ikke si 4 meter til venstre pluss 4 uten å spesifisere at 4 også dreier seg om meter i en retning. Nemlig at 4 også en vektor. Nå kan vi se på aksiomene for skalarmultiplikasjon. Det første aksiomet sier at en vektor A pluss B multiplisert med en skalar S lik skalaren multiplisert med A
pluss skalaren multiplisert med b. Det kan vi demonstrere ved å se på et eksempel. Så vi kan skrive nå vektoren b som en sum av vektor x pluss vektor y. Så her har vi vektor x, her har vi vektor y, og dette her vektoren b. Om vi nå skulle ønske å halvere denne vektoren, så at vi i stedet for å gå hele veien fra mette til søppelhøfta, bare har lyst til å gå halvveis, altså til for eksempel, la oss kalle det punktet for p, da ender vi opp med vektoren en halv v. Vi har altså en skalar, tallet en halv, multiplisert med en vektor, nemlig vektoren v. Så dette her skalarmultiplikasjon. Vi kan se at den vektoren her, via komponenten her, så ser vi at den har komponenter minus 2 og 1. Og det kan vi komme frem til ved å bare skrive det opp. Så vi kan skrive en halv vektor v, den da altså lik en halv multiplisert med koordinaten til vektor v, som lik minus 4, 2, som lik en halv gange minus 4, en halv gange 2, som lik minus 2, 1. Og dette her jo nå da de samme koordinatene som den halvparten av den vektoren her, så vi ser at der, en halv vektor v lik dette her, og vi kan komme frem til det ved hjelp av å bare multiplisere koordinatene til vektor v med en halv. Hvis vi nå tar det her på enhetsvektorform, så kan vi si at dette her det jo nå lik minus 2x hat pluss 1 y hat. Og det, hvis vi ser på de vektorene her, vektor x og vektor y, så vektor x har koordinater minus 4x hat, vektor y har koordinater 2 y hat. Vi ser at dette altså lik en halv vektor x pluss en halv vektor y. Og det poenget her, at når vektor v kan skrives som vektor x pluss vektor y, da vil en halv v være lik en halv vektor x pluss en halv vektor y. Så det var det første aksiomet, altså at en vektor a pluss en vektor b multiplisert med en skalar s lik skalaren multiplisert med a pluss skalaren multiplisert med b. De fleste aksiomene for skalarmultiplikasjon gjelder plassering av parenteser. Og det fungerer akkurat på samme måte som parenteser ved vanlig multiplikasjon. Vi har et aksiom som sier at en skalar r multiplisert med vektoren sa, der s en skalar, lik rsa. Og så har vi et aksiom som sier at en skalar r pluss s, skalar multiplisert med en vektor a, lik ra pluss sa. Det siste aksiomet for skalarmultiplikasjon at det må finnes en skalar som ikke endrer vektoren under skalarmultiplikasjon. Og denne skalaren tallet 1. Aksiomet blir altså at skalaren 1 multiplisert med vektoren a lik vektoren a. I det her så sier vi at 1 et skalart identitetselement. Så det var aksiomene som gjelder for skalarmultiplikasjon. Nå kan vi oppsummere ved å gå gjennom hele definisjonen av et vektorrom. Og et vektorrom det altså et abstrakt rom der vektorer eksisterer. Og for at vi skal kunne kalle noe et vektorrom, så må det inneholde både skalarer og vektorer. Og disse må kunne interagere via vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon i henhold til følgende aksiomer. Aksiom 1. Vektorer kommuterer under addisjon. Aksiom 2. Parenteser kan plasseres fritt i et uttrykk med vektoraddisjon. Aksiom 3. Det eksisterer en nullvektor. Aksiom 4. Alle vektorer har en additiv invers. Aksiom 5. Parenteser kan plasseres fritt i et uttrykk med skalarmultiplikasjon. Aksiom 6. En skalar r pluss s multiplisert med en vektor a lik ra pluss sa. Aksiom 7. En vektor a pluss b multiplisert med en skalar s lik skalaren multiplisert med a pluss skalaren multiplisert med b. Aksiom 8. Det finnes et skalart identitetselement som ikke endrer vektoren under skalarmultiplikasjon. Dette tallet 1. Så når man multipliserer en vektor med 1, så får man den samme vektoren som man hadde i utgangspunktet. I denne videoserien, Vektorer og vektorrom, så har vi nå gjennom 4 deler gått fra de kartesiske koordinatene til definisjonen av et vektorrom. Så vi startet med å definere en vektor som en lengde i enheten meter, definert i en bestemt retning. Så la vi merke til at vi selv kan velge enheten vår, og da endret vi definisjonen av en vektor til en størrelse definert i en bestemt retning. Og til sist her nå, så har vi lagt merke til at vektorer de representerer noe abstrakt, noe vi ikke kan se i det fysiske rommet. Og derfor så trenger vi å definere stedet der vektorer eksisterer, og dette stedet har vi nå kalt for vektorrom. Så vektorer eksisterer i et vektorrom, og for å kunne kalle noe et vektorrom, så må det inneholde vektorer, skalarer, regneoperasjonen vektoraddisjon og regneoperasjonen skalarmultiplikasjon.
Det fine med vektorer at matematikken forblir den samme, uavhengig av hva slags mening vi tilegner vektorene våre. I fysikk så bruker vi vektorer som et hjelpemiddel for å beskrive ting som hastigheter, krafter og felt, men bruksområdet for vektorer langt bredere. Nå har du fått en innføring i dette mektige verktøyet. Jeg håper du vil dra nytte av det. Se ellers gjerne flere videoer fra NTNUs fysikkstudio. Kanskje ses vi der!